De utrolige årene, det er egentlig 8 ulike programmer, hvor 5 av programmene er ment som foreldreveiledning. Og da er det helt fra babyprogrammet, som er fra 0 til 1 år, og helt opp til de eldste, som er fra 6 til 12 år. Og disse programmene, så er det sikkert at noen av de er gjerne i spesialisthelsetjenesten, som er for de som har ganske store problemer, og noen av programmene er for mer universelt brukt, som er de som kanskje ikke har problemer enda, men som er tenkt som en sånn foreldrestøtte til hvordan du skal ha god samhandling med barna dine. Og så er det 2 av programmene som er med der du møter barna direkte, enten i barnehagen og skolen, eller i barnegrupper sammen med terapeuter eller fagpersoner. Og så har vi 1 program som er ment til de som jobber i skoler og barnehager, til personalet der. Så det er de 8 programmene som De utrolige årene består av. Og fra nyttår av så vil RBUP Øst-Sør også bli en del av samarbeidet vårt, og med oss da til å støtte både opplæringen og studiet som vi har satt i gang. Så vi gleder oss veldig til å få Øst-Sør som en del av vår samarbeidspart, eller som de 4 sentrene som da skal samarbeide videre. Ja. En mentor i De utrolige årene er en person som har fått opplæring i programmet selv, og har brukt det selv, og som så etter hvert har blitt en veileder i de ulike De utrolige årene-programmene. Det er, når man er en mentor, så har man kontakt med programutvikler, og andre mentorer som jobber med de samme programmene, for å, slik at man leverer, eller lære opp folk i de her programmene på en måte hvor de bruker programmet med integritet. Vi er samlet på mentormøtet her i dag, og det er da en samling av de som er da mentorer og de som er stab i De utrolige årene nasjonalt. Og det er, vi har 4 sånne dagsmøter per år. Da vi drøfter egentlig implementeringen av De utrolige årene i hele Norge. Og faglige diskusjoner, implementeringsdiskusjoner, og det å tenke langtidsplaner fremover. Hvordan skal vi pleie De utrolige årene rundt om i både regionene rundt om i Norge, og ned på kommunalt nivå og ut på klinikkene.